Snyggt! Bra! Ja! Duktig gutt! Ja, så flink! Ja, så bra! Og så flink! Ja! Da var du flink der! Åh, var du var duktig! Og binder det i taket. I en sånn strikkbånd. Her har vi da. Jo lekkere godbiter, jo høyere opp må de. Ja, finne damen du. Han har oppdaget at det mer fristende godbiter lenger opp. Bra, gutt! Smart, smart! Dyktig, gutt! Ja, da var du flink nå! Godt jobba! Det er den enkleste å ta. Krise er det. Det er det verste. Nå skal hundene få hver sitt sånn tørket griseøre. Men siden at det går så fort og tygger de opp, så skal jeg gjøre det litt mer avansert. Og her har jeg noen sokker som er feilkjøpt. De er for små i bråte. Så skal jeg bruke de til noe annet enn til sokker. Så nå er grisøret inne i sokken. Bare vri rundt, og så trer jeg den utenpå igjen. Sånn. Og så tar jeg den andre sokken her, og tar den utenpå igjen. Sånn. Da sokken med øre opp i et tau som henger i taket. Det er sant og flott å prøve å få tak i det. Åja. Bra, Santo. Vær så god, Kajsa. Oi. Ja. Der. Fikk hun den løs.
Nå skal vi lage en aktivitetsleke for hunden. Så da har jeg en tørket kyllingkjøttbit. Jeg har en tørrfiskbit. Og jeg har en bit med vomm. Og så har jeg tre sokker. Da tar jeg en gjenstand inn i hver sokk. Som jeg har knyttet sammen. Eller som det. Så kan hundene få kose seg med å rive sund.